Sonic. En liten blå ball av superenergi i en ekstremt bedårende pakke. For å kunne redde min egen planet, måtte jeg komme til deres. Ja, hvor jeg? Hvilket år det? Det Rock, president? For 20 minutter siden slo en energibølge ut strømnettet på hele vestkysten. Hvem det? Hvorfor gjemmer du deg i garasjen din? Hele militæret etter meg. God morgen, Lansens mann. Nå skal jeg gi deg 5 sekunder til å si meg hvor den. Men ikke gjør han noe. Gøy, ikke sant? Biltur! Hva det jeg driver med? Er det mulig? Stopp bilen med en gang! Verdens største gummistrikkball! Den må vi se! Dette ikke en koselig familieutflukt, ok? Du hadde rett. Kjedelig. Men butikken var kul, da. Her kan vi ligge lavt en stund. Så hva skal vi gjøre nå? Wow! La meg vise deg hvordan det gjøres. Nei, skal vi stikke herfra, eller? Ja, jeg tror det. Tror du at du kan unnslippe meg? Å, se så søt da! Du har forsikring, eller? Du skal bli destruert. Har det alt du har? Nei, men takk som spør. Her kommer smellet. Hvordan overlever du det? Nei, det aner jeg ikke! Hvorfor kaster du bort livet ditt for den tingen? Han vennen min. Koselig. Denne kraften min. Det der var en ulovlig venstresving. Og jeg bruker den for å beskytte alle vennene mine. Blæ. Er du klar for runde 2 mot blå? Så, du skal liksom være bestevenn til Tom som han aldri slutter å snakke om. Ja, det skjønner jeg ingenting av. Han skikkelig ekkel! Let's go!